Jeg heter Anne-Sofie. Og jeg heter Maj-Lis. Vi er her i dag og blitt bedt om å snakke litt om netthets og media, og våre historier om hvordan vi ivaretar oss selv og våre medarbeidere. Vi ser jo at, nå har jeg jobbet ganske mange år i barnevernet, og vi ser at presset utenifra blir større og større. Ja, jeg har vel jobbet 25 år i barnevern, og har de siste 5 årene vel egentlig ikke opplevd det sterkere. Og mye av dette kommer av at vi har fått medier som Facebook, for eksempel, og at avisene har fått nettutgaver med kommentarfelt. Mm. For det er ikke bare det at aviser kommer med store, fete overskrifter over det som vi gjør som både er galt og ja, det vi gjør som er galt. Det kommer sjelden når vi gjør noe riktig. Ja. Men i tillegg så får du da alle disse kommentarfeltene under, der folk kan bryte av seg det meste. Og vi ser jo også at en del av disse sidene som kommer i avisen blir også lagt ut på Facebook, mm. YouTube. Og, ja. Så vi ser at vi må være mer og mer obs på ting og være mer oppmerksom og forberedt. Ja. Jeg har vært innom et par av disse portalene som er på Facebook og sett litt på de. Og det som jeg på en måte ser litt inn der, det er at det er mye av de samme menneskene som går igjen. Mm. På disse portalene, og for meg kan det se ut som at en del av dem overhodet ikke har vært i kontakt med barnevernet i det hele tatt. Ne. De tror, altså de hører på hva som blir sagt og har en forestilling om hva vi gjør. Ja. Vi opplever jo sjelden at på en måte det vi reelt gjør, altså arbeidet vi gjør, og hvordan vi jobber i forhold til endring, og vår holdning i forhold til hvordan vi ønsker å hjelpe, kommer frem. Ja. Og så ser jeg også i noen sammenhenger, så opplever jeg at de henter inn foreldre og barn og ungdom som kommer med sine historier. Og så blir det fokusert bare på det barnevernet har, eller det de mener barnevernet har gjort. Ja. Og det blir ikke nevnt for eksempel at saker har vært behandlet i fylkesnemnd i tingrett. Så høyt opp som til Høyesterett, uten at det er nevnt i det hele tatt at rettssystemet vårt holder seg enig med det vi har kommet frem til. Ja, det kommer vel stort sett frem at det er barnevernet som tar de avgjørelsene. Men det kommer vel sjelden frem, ja. Det andre. Ja. Vi ser jo at, eller hvertfall vi opplever jo at det er mer og mer press, sant? At du må være mer og mer obs. Jeg ser jo at i samtaler og sånn nå, så blir det mer og mer brukt dette med båndopptak, for eksempel. Ja. Som gjør oss kanskje litt mer usikre i forhold til hva de skal bruke det til. Ja. Jeg opplever jo at den kommer med mobiltelefoner som bare er satt på. Mm. Jeg har også opplevd at de har kommet med mygg. Ja, på. Det har ikke jeg vært på. Og TV-kanalene sto utenfor, for de fikk ikke komme inn. Ja. Så du må passe deg hele tiden på hva du sier. Ja. Og det er jo riktig, altså man skal ikke komme med ting som ikke man kan si. Nei, da, vi må jo kunne stå for det vi sier. Ja, det. Men det er noe med dynamikken i samtalen og på en måte usikkerheten, spesielt til saksbehandlerne kanskje, som skjer når. Ja. Og du har jo selv opplevd at ganske mange saksbehandlere og for så vidt ledere er inne og sjekker opp disse sidene på Facebook og søker opp seg selv på Google for å se hva har kommet nå. Hva ligger nå, ja. Det skaper mye uro. Det skaper veldig mye uro. Og jeg ser at det blir store samtaletemaer, og ja, det blir liksom blåst veldig opp. Ja, og jeg tenker at mange bruker da, altså dette gjør de jo ofte kanskje på fritiden sin, og da burde de kanskje egentlig ha hatt andre ting å tenke på. Koblet litt ut. Ja. Ja. For jeg ser jo at det er jo mye, vi har i hvert fall hatt en del saker som på en måte blir blåst ganske opp på de media, og med linket over til internett, og det gjør jo noe med en. Ja. Og jeg tenker det som jeg synes i hvert fall har vært, jeg vet ikke, vanskelig eller problematisk, jeg vet ikke helt om vi kaller det det, men så gjør det kanskje litt mer sånn usikker, det er jo på en måte når du ikke har den støtten rundt, sant? For jeg tenker det som er viktig for oss til å kunne stå i dette, er jo støtte. Ja. Og jeg ser jo på det som avdelingsleder og har i forhold til saksbehandlerne mine, så må jeg være der og støtte. Så det jeg ofte gjør i saker hvor vi ser at dette kan være
et betent møte, eller vi kan være obs, kan tenke at dette blir lagt ut, eller i hvert fall blir brukt båndopptak, eller det blir litt sånn press, så at jeg er med i møter, og på en måte går frem. Og det gjør jeg litt for å skjerme medarbeiderne mine, for jeg tenker det er viktig, viktigere for meg å skjerme de, enn på en måte skjerme meg selv. Så jeg tenker at det er det viktig at jeg som går frem, og er den stemmen kanskje utad, og går kanskje inn i en mer aktiv rolle enn jeg ville gjort i en annen, et annet møte eller en annen sak, fordi at jeg tenker at det er viktig at det er meg som blir stemmen og blir brukt, i stedet for at saksbehandleren er brukt. Det er jo, hos meg så har vi en helt uttalt politikk på det, at det er ledere som skal uttale seg. Kontaktpersonene skal få lov til å være det, og ha kontakten med foreldrene og med ungdommene og med barna, mens er det noe utenom, så er det på en måte lederen, så er det et lederansvar å ivareta det. Ja. Og jeg tenker det er enkelt der hvor media henvender seg til deg. Mm. Men det er ikke så lett der hvor du på en måte har de møter. Nei. Og det er egentlig kanskje to saksbehandlere eller to kontaktpersoner som skulle gått i det møtet. Men at du vet at dette her er, at klientene våre eller foreldrene våre stiller opp med hjelpere. Og det er jo helt ok. Men, ja, men da vet man kanskje at risikoen for at dette blir lagt ut på nett er litt større. Og at man da, kanskje jeg er med som den som leder møtet. Ja. Ja. Jeg har også vært med på en del sånne møter. Dels fordi at jeg har noen ledere under meg som, som ivaretar saksbehandlerne nærmest. Men i noen sammenhenger så har, også jeg, har det vært i grupperinger som har kommet som talspersoner for foreldre, ja, særlig. Og da har vi vurdert og bestemt at da blir jeg med på de møtene. Det er sånn vi har gjort det. Sånn at vi sikrer oss at jeg vet nøyaktig hva som foregår, og at jeg er der til støtte for mine folk. Og vi opplever jo også at kanskje brevene våre kan bli lagt ut. Hvor de, ja, med kommentarer om å se hva de skriver. Og, ja. Og da har vi vært litt opptatt av at det er vår signatur, altså vår vi i ledelsens signatur som er på de brevene, og ikke saksbehandler. Ja, der har vi en rutine på at leder skal skrive under på brev som går ut, som ikke er av helt sånne, ja, sånn type be om opplysninger i en sak som er standard. Ja, da, det har forsøkt vi også, men at det, som regel er det da leder og saksbehandler til begge sin, men at vi av og til tar vekk. Det er ikke saksbehandlers navn. Ja, det, det, det gjør vi jo. Ja. Ja. Så jeg føler jo at det å prøve å være litt forberedt. Ja. Ja. Jeg tenker det er kjempeviktig å være forberedt, og det er veldig viktig å vite når er det man forholder seg til hvem. Jeg har også god erfaring i å koble inn mine ledere igjen, sånn at de har kunnet gått sammen med oss. Ja. Og diskutert hva som har skjedd. I noen tilfeller så er det jo saker som kommer opp i media som omhandler mer enn barnevernet, og da er det viktig at man har de med seg. Står samlet. Ja. For jeg tenker, det er mye man for så vidt ikke kan forberede seg på, men det er å på en måte snakke om det, og snakke om det i kollegiet, bruke det i veiledning. Ja, og vi vet jo ofte, i hvert fall for eksempel i foreldre-barn-senteret har vært veldig hengt ut i spesielt Facebook kanskje, og media av bruk av foreldre-barn-senter. Så vi vet jo alt, av og til i visse typer problemstillinger så må du være ekstra forberedt enn andre. Men vi opplever jo kanskje også at ungdommer for eksempel som føler de ikke blir hørt godt nok, eller ungdommer som kan også legge ut sine historier på internett og få masse respons på det. Ja, det har ikke jeg opplevd enda. Nei. For jeg tenker det er jo i kanskje ungdommer som er på tvang av ulike grunner, eller ungdommer som har blandingsdiagnoser innenfor psykiatrien. Altså, det er mange problemstillinger der. Og jeg ser mange historier som kunne ha kommet ut. Som ble lagt ut, og som er i fosterhjem, som ikke ønsker å være i fosterhjem, eller er på institusjon, som på en måte ber om hjelp. Og det blir voldsom uro. Ja, det blir, det skaper mye uro. Ja. En annen ting som vi har lagt inn som en
ja, som en rutine, det er at hvis jeg vet at media er opptatt av en eller annen sak, så vet jeg jo ofte også sånn cirka når det skal komme, fordi at vi gjør jo alltid at vi ber om å få et sitatsjekk i forhold til det vi har sagt noen ting om. Så hvis jeg vet, når jeg vet at det er dette som kommer, så pleier jeg å sende det ut til medarbeiderne, sånn at de vet at det her er det som kommer i avisa. Sånn at de er forberedt. Ofte kommer jo noen ting ut av dette, kommer i helgen, kommer i ferier. Det er ikke alltid dette egentlig får lov til å være på første sida, men da er det godt at folk er forberedt på at nå kommer det, så de vet at de skal ikke behøve å våkne opp på lørdagsmorgen og gå i avisa og så se flashe et eller annet i forhold til kontoret. Sånn har vi hatt også, at vi på en måte forbereder, og vi snakker om det og er obs på det. Ja, for det er noe med å lese det på første siden i avisen når du har og hjemme om en lørdag, så er det greit å være forberedt. Ja, og vi har også i forhold til alvorlige saker som har kommet ut i media, så har vi samlet hele personalet og brukt tid til å snakke om hva som har skjedd, hva som ikke har skjedd, hvordan vi ser på det. Vi har fått inn bydelsledelsen inn sammen i forhold til å ha møter og få drøfta hvor er vi, hvor står vi og hva gjør vi. Ja. Sånn at personalet på en måte har blitt samlet i forhold til at det er dette vi står for. Ja. Og det har vært en viktig bit ut av å hindre mye snakk inn på kontoret også. Ja. Og det vi også har gjort, det er også det å få støtte videre innad i kommunen, sant? Ja. I kommunedelsen, at det er kjempeviktig. Ja. Der har de vært kjempeflinke også, og støttet oss og vist at vi stoler på den jobben dere gjør. Og, ja, så jeg tenker det er kjempeviktig. Og kjempeviktig at det også kommer ut til saksbehandlerne, sant? At de hører at vi står ikke alene i dette, men at vi har folk i ryggen. For hvis ikke vi har folk i ryggen, så tenker jeg at da klarer vi det ikke. Nei, da går det ikke. Det er kjempeviktig. Ja. Ja. Så jeg tenker jo at, og når det skjer, sant? Sånn som vi har snakket litt om nå, det å samle og informere, og, ja, det er veldig, veldig lurt. Og god erfaring med det. Veldig god erfaring med det. Det er absolutt. Ja. For jeg tenker jo, det er jo viktig å prøve å forberede seg litt, og viktig å tenke, hva skal vi gjøre, hva kan vi gjøre for å forhindre dette mest mulig. Så jeg tenker jo, jeg har ofte tenkt på det der bruk av tid, hvor viktig det er å ha nok tid. Å ha nok tid til disse brukerne, og foreldrene, og ungdommene våre, sånn at vi kan forklare, og få en relasjon til dem, og klare å bygge en relasjon. Det tenker jeg er kjempeviktig. Og det å måtte være tett på saksbehandlerne med veiledning om hvordan skal vi jobbe, hvordan vil vi møtes, hvordan ville vi blitt møtt. For jeg tenker det handler mye om det å trygge folk. Det handler veldig mye om å trygge folk, og det handler veldig mye om å være der. Og ha tid til å være der. Ja. Og det handler om, tenker jeg også, å bruke den erfaringen man har i forhold til å kjenne på dette. Ok, når er konflikten i saken så stor at vi tenker at her er det mulig at det skjer noen ting? At folk går ut i media. Det tenker jeg også er en veldig viktig bit å ha med seg. Absolutt. Ja. For jeg ser i hvert fall noen ting som vi er, i hvert fall prøver å bruke litt tid på, altså, det er å tenke litt annerledes, sant? Hvordan kan vi trygge, og hvordan kan vi som ledelse på en måte stå samlet, for det tenker jeg er jo kjempeviktig. At man har en felles politikk, og at man har en, ja, at man snakker, og at man står samlet, både vi i ledelsen og ansatte, og kommuneledelsen. Ja. Men det gjør jo litt med oss, sant? Men det å kunne snakke om det. Og jeg tenker det er jo også litt sånn, det er en strategi i forhold til dette med altså vi blir jo ofte beskyldt for å være lukket tjeneste. Og vi er jo langt på vei det, og langt på vei så må vi nok være det også, men det er mye av det vi gjør som vi kunne ha snakket mye mer om. Definitivt. For jeg tenker det med åpenhet og omdømmebygging, ikke minst, sant? For nå er det jo så mye media om på en måte arbeidet vi gjør, at vi stjeler barn, at alt vi gjør er å hente barn, det er på en måte vi får. Det er ingen som snakker om alle de barna som bor hjemme, og som har mottatt hjelp fra barnevernet. Nei, og det er jo faktisk de fleste. Ja. Og det er heller ingen som da snakker om at de fleste av de er ganske fornøyde med den hjelpen de får. Nei, det er ikke det. Og det kommer ikke frem. Nei, det er ikke interessant. Det er ikke det. Så jeg tenker det med omdømmebygging,
Det er jo kjempeviktig. Og at vi som jobber ute i tjenestene kan snakke om faktisk hva vi gjør. Det er jo begynt å komme litt mer, sant? FO uttaler seg litt nå. Det har vært noen saksbehandlere som uttaler seg nå med leseranlegg i avisen. Og ja, da, og man har jo også fått hverdager. Portaler på Facebook som uttaler seg positivt. Det er det. Ja. Barnevernsbarn som ute og forteller om sin erfaring med barnevernet. Som, Forandringsfabrikken. Som er viktige aktører i forhold til å komme med den andre historien. Det er også en viktig bit ut av dette. Og så tenker jeg dette med å få kontakt med journalister og snakke med dem når det er godværsdager. Ja, at det også er en ganske viktig bit. Sånn at man kjenner hverandre når det er noen ting som brenner. Og at de vet at vi kan snakke sammen. Og så tenker jeg, det der å få frem faktisk at det er et lovverk vi forholder oss til, sant? Det er rettssystemer vi forholder oss til. På en måte hvordan vi bygger og hvordan vi jobber, hvordan en sak kommer inn. Det er faktisk ikke vi som går ut og leter etter barna. Det er jo noen som tror, eller som mener det at vi går og finner barna på gaten, sant? Men det er jo faktisk folk der ute som jobber til dagen med barna som melder de til oss. Ja, og de melder det til oss fordi at vi som samfunn har et syn på barn. Som sier at barn skal ikke leve under forhold. Som der de blir slått, der de ikke får det de trenger av omsorg og hjelp. Ja. Så jeg tenker det å få frem litt disse tingene, og få frem på en måte hvordan hverdagen er og hva lovverket er, jeg tenker det er jo kjempeviktig. Ja. Så det håper jeg at det kan komme mer av. Ja. Og at folk kan være interessert i å høre det også. Ja. Ja. Er det også noe sånn, jeg vet jo at Bufdir driver nå å lage en veileder i forhold til hvordan man skal forholde seg til media. Ja. Og det er også en kjempeviktig bit å få inn. Mm. For en del år siden så var det et opplæringsopplegg i forhold til media og hvordan man forholdt seg til det som ble gjennomført. Ja. Og det fungerte veldig bra. Ja. Har så vidt sett på denne nye veilederen, og det ser ut som at den skal kunne ivareta dette ganske mye bedre. Den blir jo selvfølgelig digital, sånn at man kan i større grad gå inn og jobbe med den uten å dra et sted og gjøre det. Det er jo veldig bra, og det er jo på tide. Det kommer noe sånn, og det er virkelig behov for det, tenker jeg. En felles veileder der. For det har vært vanskelig nå å håndtere ting, eller ikke håndtere, men det å manøvrere i jungel, for hva skal du gjøre? Når det er, hvis du blir hengt ut med bilde og telefonnummer, skal du anmelde? Skal du ikke? Hva skal vi som ledelse gjøre? Når det er nok. Ja, og det synes jeg er vanskelig. For en viss type må vi håndtere, men hvor går grensen? Ja. Så det synes jeg har vært vanskelig, og det er vanskelig å finne svarene. Ja, så du må på en måte finne litt selv. Så derfor er jo en sånn veileder veldig, veldig bra at kommer. Ja. Jeg tenker den kommer til å være gull verdt. Ja. Også fordi at den tar opp, ikke sant, hvor mye kan du si? Hvor går grensene for det du kan fortelle? Ja. Altså, den kommer til å inneholde litt av jussen i dette også, og det er jo veldig bra for oss. Ja. For av og til så har du hatt, jeg tenker vi sier jo mye at vi kan ikke ut, altså vi skal skjerme barnet, og det er vår jobb, sant? Og derfor uttaler ikke vi oss. Men jeg tenker, kanskje vi kan uttale oss litt mer enn det vi har gjort til nå? Jeg tror vi kan det. For å få litt mer åpenhet. Jeg tror vi kan det, jeg tror vi trenger å og øve oss på å gjøre det, det tror jeg. Jeg tror det kan fremme arbeidet vårt ganske bra. Ja. Så hva tenker vi da, Malis? Hvordan skal vi klare å bli bedre? Hvordan skal vi klare å komme i forkant? Jeg tenker vi er nødt til å satse på mer åpenhet. Vi må satse på mer informasjon om hva barnevernet er. Altså åpenhet da, i enkeltsaker. Vi må satse på at vi sammen kan bidra til at barnevernet får et bedre omdømme. Ja, det tenker jeg. Ja. Viktig. Mm. Ja. Omdømmebygging er viktig. Ja. Få ut informasjon. Mm.